Hei, jeg heter Camilla Bolstad, og i dag skal jeg utføre permanent makeup på bryn. Da skal jeg vise dere hvordan man legger hårstråteknikk, da man tatuerer som ser ut som hår, og det blir veldig naturlig. Jeg starter alltid med å finne midtpunktet på bryna. Ferdig med tatueringen, og man kan tydelig se at jeg har tatuert inn hårstrå, som ser veldig naturlig ut. Det gir et naturlig preg. Jeg tror ikke noen kommer til å se at hun har tatuert, og bare tenker på at hun har veldig fine bryn. Så. Nei, jeg synes ikke det var vondt. Altså, du kjenner jo det. Det er litt som når du plukker brynene for første gang. Men bortsett på det, så er det ikke... Nei, jeg synes det var veldig behagelig. For meg, når jeg skal for eksempel på jobb da, på morgenen, så er det vanskelig å få tegnet dem likt, alltid. Så til slutt så mister man litt sånn, man klarer ikke helt å se alt selv da, på siden og litt sånne ting. Så da er man sikker på at man har to like bryn, pluss at det selvfølgelig bade og ja, svømming og trening og sånn, kjempegreit. Beauty Trend.